thinking of getting to spin. Er du spinnkjører? Nei, jeg vet hva det er. Det er en grill. Nei. Jeg synes det er litt spennende. Har du sett en grill før? Nei. Skal det bli grillingshav? I dag har jeg malet hele denne veggen. Det var jo husfargen. Så har jeg malet her. Så nå er det blitt lysegrått. Silje gjør ting hun ikke kan. Den er kjempelig. Hæ? Ja, hun var ikke så veldig flink til det. Klarer du det hele tatt da? Jeg gjør det, men det er større. Tror jeg da. Hun slanker i. Ja, jeg driver og maler andre strøker på den samme veggen som jeg visste i går. Maling overalt. Ja, sånn er det, som sagt. Når man holder på, da er det maling og dritt i håret og alt mulig. Vi har egentlig ikke gjort så veldig mye sånn ute nå. Det var liksom mest de første dagene. Nå så driver vi og maler. Jeg har tenkt til å male oppe på sminkerommet mitt, kanskje senere i dag. Jeg får se hva jeg rekker. Men ja, det går i hvert fall bra, og gleder meg til å bli ferdig. Ferdig for i dag. Jeg har malet to strøk, eller ett strøk i går og ett strøk i dag på utveggen. Og vi får se, kanskje vi trenger et strøk til, jeg vet ikke helt. Og så har jeg malet et strøk med den rosa fargen jeg ville ha oppe på sminkerommet mitt. Så ja, det er egentlig det jeg har gjort i dag. Så ja. Nå så bare slapper jeg av og ser på film, og vi skal lage litt mat snart. Så ja, da tenker jeg egentlig å avslutte vloggen her, og så ses vi neste gang. Ha det!